Olle bestyraren vår tid. Det har Johanna sagt, då stämmer sikkert det. Og nå når året snart har gått, så blir det årsoppgjør så smått. Og da bestemmes hvem som nå må legges ned. Hva som er jord og koskotten, han tenker han bestyrer men. Han kaller Anders sin en gode englarven. Anders sitter på en sky og kikker ned på våre spy. Og prøver å finne argumenter som går hjem. Kan vi vente litt og se, spurte Anders på latin. Dere alltid tror at folk skal finne fred. Selv om ledelsen er skral og mangler vett og god moral, så håper jeg kanskje vi kan gi meg en sjanse til. Det er så mye som går skjeit, så mange ting er lite greit. Det er forsøpling, krig og nød og sånt er leit. Bestyreren tar nok en kikk på denne blå vesle prikk, sa frøken Sørensen, fru Jonsen og fru Tvei. Hun følger 70 neste år, da det er fylkens tid å gå. Frøken Sørensen er dult og tynne lår. Hun får masse sympati ifra bestyrere, fordi hun har sånn kjærlighet som alle folk forstår. Vi venter litt og se, spurte Anders og la til. Dere alltid tror at folk skal finne fred. Selv om ledelsen er skral og mangler vett og god moral, så håper jeg kanskje vi kan gi meg en sjanse til. Bare kikke nok en gang og høre vakker julesang. Den er fra Peters gate og med himmelsk klang. Det er en vakker symfoni, og Broremann han stemmer i. Og vi får håpe at denne pausen skal bli lang. Kan vi vente litt og se, spurte Anders Måler til. Dere alltid tror at folk skal finne fred. Selv om ledelsen er skral og mangler vett og god moral, så håper jeg kanskje vi kan gi meg